se på den her. Ja. Den var diger. Det er bare det at den har ikke fått støtte som man klarte å holde, så den har fått en ekstra sving her, og en ekstra liten sving der. Så den er nå, vet du, jeg kan balansere her. Vel, dette skulle bli en sånn kjempesolsikker. Den er nå, ja, så jeg strekte den ut sånn, kanskje blitt 2 meter. Men den andre fikk jo heller ikke støttes nok, så den har begynt å åpne seg. Ja. I går kravlet det en humle inn her. Nå er det en edderkopp. Vel, de blir ikke det høyeste i hvert fall. Da er det bedre med de solsikkene jeg har borte i grønnsakshagen. Kom og bli med. Ser dere hvor fint det ble? Dette er de her Ruby. Den aller første var her. Den lar jeg nå stå og tørke. Så ser du at den har helt svarte frø, akkurat som originalen. Jeg lar den henge på planten så lenge som mulig. Nå har jeg vært litt ivrig å ta av de her. Denne har jo nå, ja, det er jo ikke eller noe sånt siden den var ferdig å blomstre. Så den får stå sånn, modnes ferdig. Den var helt gul. Den her blir også temmelig gul. Litt oransje her innerst inne her. Jeg vet ikke om dere klarer å se det da. Den er litt sollys, fint vær, så jeg kan filme. Denne var også gul, men mye mindre hode på enn den første. Og den, skal vi se om det er noe. Jo da. Nei. Her kan du se at, jeg vet ikke om du klarer å se det da, men jeg ser det. At de er hvit, tror jeg den enda. Men denne har jo litt artig, for den har fått slått ut og sier små. Så kommer det en der, en der. Vet dere forresten at det går an å spise knoppene på solsikker? Smørstekte solsikkeknopper. Jeg har ikke prøvd det. Jeg har bare lest dem. Men jeg hadde jo tenkt å spise noen av frøene. Det blir ikke frøene, selvfølgelig. Den våknet i dag, og da lå den på bakken. Den var ganske liten her. Nå ser dere som det vises når det sola er så skarp. Men de har litt grann rødt på seg. Den her var bare gul. Den her er også litt rødt. Den jeg fikk litt rødt med. Det kan like å være solsikker. Ja. Begynner vi å gå over det. Den her synes jeg er så kul, fordi den er veldig humle. Unnskyld. For de har fått akkurat sånne små flekker. Ytterst. Rett i midten. Som sagt, det var en hybrid. Jeg er så glad jeg har det gjerde i bakgrunnen. Så alt dette. Og det her er den jeg har tenkt å ta frø av. Den her. Den er bra stor. Den kan være 20, ja, rundt litt over 20 centimeter. Jeg håper den klarer å bli moden. Blir ikke den moden, så må jeg bruke noen av disse frøene. Grunnen til det er at jeg har lyst til å ha en solsikke som har akklimatisert seg til vårt klima. Selv om klimaet er helt ute og kjører på tida. Men så har vi jo den her som har spredt seg av fuglene, den frivillige. Den som står her. Skal ikke dere klare å se den? Nei, jeg skal ikke bøye den. Jeg skal heller filme den. Ser dere den? Så jeg nå stiller meg ved siden av den, og den står uten støtte. Og den får litt rødt, så det er helt tydelig at den kommer fra de samme frøene, altså Ruby. Og for de som ikke har følt med fra før, så var Ruby den der helt røde solsikka som jeg kjøpte i 19, ja. Sånn, så det er de solsikkene som har blitt nå. Jeg er veldig spent, veldig spent. Hvordan resten blir.
Hvor høy tror dere de er? Jeg er 1,60, rundt 5, 4, et par meter. Den her er jo ikke den høyeste, men den har finest. Uansett, vi ses. Lykke til med deres egne solsikker eller hva dere enn dyrker.